Så var dagen kommet. I flott vintervær dro vi inn til Svolvær sentrum, hvor VM i skreifiske har utgangspunkt. Forventningene var høye. Jeg tror Tore kommer til å slå til med en sværing. Så har jeg noen stygge planer om å ta en stor en selv. Så i dag skal vi fiske og pilke, så vi har så vondt i armene at vi skal ta ut alt. Verdensmesterskapet i skreifiske er et stort internasjonalt mesterskap som samler ca. 500 deltakere fra ulike land. Blant disse finner en både garva havfiskere og en rekke større bedrifter som tar med sine beste kunder hit for gjennom fiskemiljøet å utvikle relasjoner. Det konkurreres da i både proff- og turistklasse. Nå var det bare å komme seg i båtene og gjøre siste finpussen på utstyret. Vi satt på fargen som går best der oppe, det er sterkt røde. Så bytter vi splittringen til sterkere splittringer. Dette er det ingenting som skal ryke. Vi begynner med ganske standard blank pilk, med litt rødt på. Det er forskjellige rødfarger, og den skarpe rødfargen ser ut som er den som duger best nå. Det forsterker ingen svake ledd her. Så har du en drøy favn over, så er det gummimak. Og det er også den som vi finner ut på prøvefisket at det er den beste. Litt sånn rekefarge egentlig. Så er vi 10 mann på båten. Det ser ut som det blir 8. Det er et par stykker som sitter nede og koser seg med en lille, så det er ikke meg imot om de blir sittende der. Men når det kommer så mye pilker i vannet på en gang, så kan det skremme fisken. Så derfor er jeg også en som jeg har laget til, bare med en tung pilk uten gummimak. Jeg skal gå fort ned for å prøve å være først nede på fisken. 90 meter depth, lot of fish. Jeg venter med innsatsen til at vi kan begynne å drenge noe her. Ja. I forhold til all fisken en kan se registrert på ekkoloddet, kan det ofte være fornuftig å fiske rett over stimen. Nå har jeg satt meg bare på én stor ei nå. Den på 20, vet du. Den skal vi ha nå. Sorten, ja, da. Så på loddet her, ekkoloddet i stad, og der så vi at fisken sto mellom 55 meter og noen av 60 meter. Da må du vite akkurat hvor djupt det er hele tiden. Hvis du fisker for djupt eller for høyt i vannet, har du ikke en sjans. Så hvis du ikke enten har, jeg har tatt på dybdemåler på stangen, og i tillegg så har vi merket, du ser på snøret her, at vi har merket det med ulike farger. Og den henger i kjeften, ja. Skulle jeg ha fesker, jeg? Han har vært feskevåker, den her. Ja. Under konkurransen er det kun torsk som gjelder. Ingen andre arter gir poeng denne dagen. Det er viktig å ikke sveive den opp bare, der skal løfte den så du kjenner, så fisken får, oi, se her, så fisken får lov til å ta ut litt, og så bare løfte den opp og sveive inn slakken. Er det slakk, den skal selvfølgelig aldri ha helt slakk, da mister du den. Så er det noe svær. Jeg har fått en stor sei på andre siden. Skal ikke håpe at dette er sei. Vi gjerne har sei, men ikke akkurat i dag. Kommer den? Her kommer den! Jo da, det var en fin sei.
for seit heller ikke i konkurransen. Er det noen som må ha slakket ut snøret? For det, vi har snøret oppe på den siden her. Noen må slippe ut snøret på andre siden. Det står som en fiolinstreng. Nei, det er fisk i blankt hav. Det er lite å se, og ingenting å få. I flere av de siste årene har Team Mustad Norway stått på seierspallen under VM. Men denne dagen ville fisken slett ikke bite. Nei, det var såpass lite fisk at det blir mer tilfeldigheter enn det blir dyktighet, tror jeg. Så, sånn er livet. Litt mindre fisk enn vi hadde håpet på, selvfølgelig. Men mine rike dager, og ja, de kommer jo igjen. Det er jo fjerde året mitt her nå, og de som har vært her i 10 år, de sier at de kommer igjen de også. Altså, vi skal jo ikke da rippe opp i hvor mange fisk han fikk, men... Jeg fikk bare en mindre enn deg. Jeg slår den med 100%. Nei, jeg fikk en mindre enn to rønn. Men vi fikk en mindre enn meg. Og en mindre enn deg. Og jeg fikk en. Verdensmester ble fiskekamerat Tom Olav Løberg. Det var bare å se seg slått med en stortorsk på 13,6 kilo. Men det ble da noen premier.